Jeg har laget en tegning til deg. Det er du som flyr. Så fint den er, Titti. Akkurat sånn er det. Men hvorfor kan jeg ikke se deg når du flyr? Det er ingen som kan se meg da, skjønner du. Det er derfor det er hemmelig. Kjære borgermester. Jeg har sendt ut et svært avansert datavirus via internett. Med $1 milliard. Kan du stoppe det? Vent! Dette er New York. Vi lar oss ikke skremme av en ravende gærning. Marie, det kan være farlig! Så kult! Jeg snakker med en ekte New York-politimann! Jeg kan hjelpe til. Bare se nå. Så du skal bare sette deg, lukke øynene og ikke røre deg? Høres ut som en glimrende plan. Jeg ser henne. Hva gjør hun akkurat nå, da? Stikk tilbake til kennelen! Hvis det du sier er sant, må hun komme seg vekk med en gang. Men hun kan ikke høre meg! Rullestolpoliti! 6 ting måtte jeg si på grunn av den forbanna bikkja. Hun hadde like skarpe tenner som en hai. Fort! Nå må du ut og fly igjen! Nå er hun! Stille! Vi har ikke tid til å få panikk! Jeg advarer deg, min venn. Jeg mister tålmodigheten. Jeg heter Leo. Jeg er 11 og har en hemmelighet. Jeg er en helt.